Hadi bak. Knytt disse to tauene sammen sånn at Ollie ikke får dem fra hverandre. Du har 5 minutter på deg. Tiden starter nå. Ah. Sånn at de ikke... Altså, hvorfor er den så innmari lang, da? Hvorfor er den så lang, da? Er det noen poeng med det, liksom? Et brev til! Lever det røde tauet til Ollie. Tauet må være helt og uten floker eller knuter. Raskeste vinner. For dere! Dere prøvde å få meg til å lage knuter der! Ja, først skal de knyte en knute det er umulig å få opp, og så skal de åpne den knuten selv. Ja, og det er på tide å se om forventningene til Jenny innfris, hun påstår, nemlig at hun har lurt oppgaven. Ja. Har du hørt om, eventyret om skilpadden og haren, Jenny? Ja, det har jeg. Ja. For når man har... Du husker den ikke? Nei, nettopp. For når man har lurt en oppgave, så er det fort gjort å bli så fornøyd med det, at man snakker så mye om hvor smart man er, at man glemmer at tiden går. Ja, så her har jeg tenkt å vise et innslag, som jeg har valgt å kalle eventyret om haren og Erik Folk. Nei! Hvorfor blir den her vanskelig? Jeg skal smelte dem sammen. Å, ja. Jeg lurte oppgaven, og dere trodde dere lurte meg. Så deilig. Jeg har aldri i livet mitt tenkt over ting liksom ordentlig grunnlig før jeg gjør ting. Og nå er jo det min nye filosofi. Tenke to ganger. Dos ganger. Og det gjør at jeg ikke gikk i fella. Men vet du hva? Helt fantastisk oppgave. Spesielt for meg. For nå står jo de andre og prøver å knyte opp sin egen knute. Vet du hva? Follestad, han sliter nå. Knyt opp den her, da. Den er smelta duct tape inni der. Ja. Skal vi se? Sitter godt, da. Ja. Det er umulig å få opp den der. Ser du det der? Vær så god. Skal jeg ta det? Følg det bortover. Lever det røde tauet til Ollie. Tauet må være helt og uten floker eller knuter. Raskeste vinner. Tiden starter nå. Nei, fy faen. Det står at tauet må være helt, men det er jo definisjonsspørsmål. Altså, det er greit. Tauet må være helt uten floker. Og det får du nå. Uten floker og knuter. Vær så god. Det er jo det står. Men når man kommer hit, så håper man jo at man har lagd en dårlig knute. Ja. Sånn. Litt lenger unna, sånn som man gjør med sånn mic. Sånn her? Ja, sånn. Deilig. Luring, en luring. Luring, en luring.